Hei igjen. Oppgave 4.9 handler om optimal produksjon og nok en gang en repetisjon på det vi kalte for hjørnepunktsløsninger. Vi nevnte forrige gang vi hadde denne type oppgave at dette er en eksamensrelevant oppgave. Vi liker denne type oppgaver fordi det er koblet mot logistikk og fordi at det er en oppgave som kommer innom mange forskjellige områder i matematikken. Så det tester virkelig om vi har god forståelse for både matematikk og kontekst. Bedriften igjen er Glamox, og vi antar at de skal bestemme hvor mange enheter de skal produsere av to typer varmeovner. Den ene typen, som vi har kalt for type 1, har vi da kalt litt X1, hvor beslutningen er da hvor mange skal vi produsere. Sammen med X2, hvor mange skal vi produsere av type 2, X2. Og nå er det sånn da at vi selger disse, eller Glamox selger disse varmeovnene for to gitte priser, 1750 og 1200. Og antall avhengig av hvor mange vi produserer, så får vi da en inntekt. Åpenbart så er det jo da at vi skal maksimere inntektene våre. Så vi skal da finne de X1 og X2 som gir oss maksimalt inntekter. Utfordringen her er at, ja, men selvfølgelig, vi produserer jo bare så mange som mulig, helst av X1, for den er verdt mest. Problemet er det at vi har føringer her som begrense oss for hvor mye vi kan produsere av X1 og X2. Og da er det ikke sikkert at det er optimalt å bare produsere X1 lenger. La oss se. Den første føringen vi har er det vi kaller for komponenter. Så vi kan tenke oss at produksjonen ser sånn som dette ut. Vi skal produsere noen varer av X1, og vi skal produsere noen varer av X2. For å kunne produsere denne her, så må vi først ha komponenter. Ok. Så etter at vi har komponenter, så kan vi tenke oss at vi kommer videre til montering. Da bruker vi de komponentene for å montere produktet. Til slutt så pakkes det. Og så selger vi da disse varene ut igjen, X1, X2, til kundene våre. For den oppgitte prisen vi har da. Problemet er det at i disse tre kalde avdelingene her, så er det produksjonskapasitet. Det vil si at vi har folk som jobber her på hver av disse tre avdelingene, og det er begrenset med antall timer vi har tilgjengelig for å gjøre en jobb. På komponentene så har vi maks 80 timer. Tilgjengelig. På montering så har vi 120 timer. Og det er maks igjen. Og på pakking så har vi bare 50 timer. Og det er maks igjen. Så det er det maksimale av timene vi har tilgjengelig. Og det vi trenger å vite nå da, er at ok, vi kan jo selvfølgelig ikke overskride de timene her. Og både X1 og X2 bruker tid her, men de er forskjellige produkter og kan derfor bruke forskjellig med tid. La oss se hvordan dette her ser ut. Den første ligningen, eller ulikheten her, sier jo det at brukt tid kan ikke overgå tilgjengelig tid for produksjon av komponenter. Og her ser vi det at type 1 bruker 4 timer
for å lage komponentene, og type 2 bruker også 4 timer. Så her kan vi tenke oss at det er 4 for hver av disse type 1 og type 2 varmeovnene. På montering så er de tidene tilsvarende, det er 3,3 og 6. Og pakking så er det 1 time der og 2 timer der. På type 1 og type 2 henholdsvis. Og da ser dere det at vi må da gange med antall timer, antall varmeovner, da får vi total brukt tid på komponenter for type 1 og tilsvarende for type 2. Og det samme er for de for alle tre føringene. Og selvsagt så kan vi ikke produsere et negativt antall varmeovner. Så legg merke til at dette her er et todimensjonalt problem, så vi trenger ikke gjøre sånn som vi gjorde sist gang da vi hadde et firedimensjonalt problem og prøve å redusere problemet her. Her har vi allerede et todimensjonalt problem, og vi kan dermed bruke hjørnepunktsmetoden for å finne løsning av det optimale optimeringsproblemet. Så store spørsmål her er, hvor mye skal vi produsere av X1, hvor mye skal vi produsere X2, slik at inntektene blir maksimale.